Jeg... Ok, nå skal jeg skjerpe meg. Jeg elsker... Jeg elsker deg. Broren min. Det jeg legger i det er at... det er folk som er broren min. At jeg sier det til alle jeg liker, og hver gang folk gjør noe morsomt, så sier jeg «Åh, broren min, det der var dritbra». La oss si jeg har vært... jeg er sliten, jeg har ikke spist noe. Og så kommer en kompis og ringer meg og sier «Abo, kom, jeg har kjøpt pizza, eller jeg har kjøpt kylling». Så kommer jeg løpende og sånn «Åh, broren min, jeg elsker deg, jeg vil ta vare på meg». Altså. Liksom. Nei, jeg kan ikke huske at jeg har gjort det. Nei, jeg tror ikke det. Colgate. Tann. Den er her. De er der alltid. Og hvis jeg trenger dem, så får jeg brukt det. Og ja, jeg bruker dem ofte, så jeg trenger dem.